Hei igjen. Denne gang så skal vi se på hvordan vi kan ha utforming og overganger i PowerPoint. Utforming er hvordan PowerPointen ser ut, mens overganger er hvordan det ene lysbildet avløser det andre. Da går jeg på menyen Utforming. Her har vi Utskriftsformat. Her kan jeg velge hvordan den skal være. Om det skal være stående eller liggende. Og om notater og støtteark skal være stående eller liggende. Og her er også lysbilderetning som liggende eller stående. Og her er det naturlig å ha de som liggende. Så kommer vi til disse temaene, og det er hvordan det visuelt skal se ut på lysbildene våre. Her har vi ulike temaer, og når jeg drar muspekeren over, så får jeg en forhåndsvisning av hvordan det temaet kommer til å se ut for det valgte lysbildet. Til høyre for disse temaene så kan jeg trykke på under menyen for å se flere temaer. Når jeg finner en jeg liker, og trykker på den, så vil det temaet gå igjen på alle lysbildene. Det ser vi spesielt på overskriften for dette temaet her, og hvordan disse punktene har et annet visuelt preg. Også tabellen og Smart Art-figuren vil bli preget av det temaet som vi har valgt. Selv om jeg valgte tema, så kan jeg gå inn og gjøre justeringer på farger til det temaet. Og her er det fargekombinasjoner som er satt sammen på en slik måte at de passer med hverandre. Jeg kan også velge skriftstiler. Og effekter. Her er det å prøve seg fram og bli litt kjent på mulighetene. Jeg kan også velge det som heter bakgrunnsstil. Det ser vi bedre hvis jeg går på lysbildet nummer 2. Da kan jeg velge ulike bakgrunnsstiler på lysbildene. Her er det viktig å ikke ha for mye avanserte bakgrunnsstiler, for det kan forstyrre tilskuerne bort fra budskapet. Så jeg velger en helt blank bakgrunnsstil. Da skal vi se litt på overganger. Overganger er det som skjer når jeg går fra ett lysbilde til det neste. Så da velger jeg på menyen overganger. Da kan jeg trykke på de ulike overgangene for å se hvordan det vil se ut. Hvis jeg nå går på lysbildet nummer 2, så vil jeg se hvordan han går fra første til andre lysbildet. Også her så er det flere valg lenger ned. Når jeg har funnet en overgang jeg liker, så kan jeg klikke på bruk på alle, og da vil alle få den samme overgangen. Jeg har mulighet til å justere hvor lang tid jeg skal bruke på en overgang. Hvis jeg nå har valgt den dørovergangen her, så kan jeg si at den skal være litt raskere. Bare bruk et kvart sekund, og så kan jeg trykke på forhåndsvisning helt til venstre. Det ble litt for raskt. Jeg justerer den til å bli et helt sekund. Her er også noe som heter effektalternativer. Og for akkurat døren så kan jeg velge loddrett eller vannrett. Disse effektalternativene er forskjellige fra avhengig av hvilken effekt de har valgt.
Vi vil si at den som standard står at den skal gå til neste lysbilde ved museklikk. Det er det vanlige. Når jeg klikker musen så går den til neste lysbilde. Jeg kan også sette at den etter en viss tid skal gå til neste lysbilde. Da vil presentasjonen gå til neste lysbilde etter for eksempel 3 sekunder. Uten at jeg må klikke eller gjøre noen endringer selv. Nå har jeg funnet den boks-effekten. Synes den passer bra. Så trykker jeg bruk på alle. Når jeg da kjører presentasjonen, så vil den gå gjennom alle disse her på den samme måten.